Tusind tak. Tusind tak. Vi skal fortsette med et kutt som kommer på baksida på en single som kommer ut i Sverige i mai. Den heter The Agent and the Spy. Tusen takk, og den kjøper dere alle sammen, ikke sant? Ok, vi skal spille ei låt til, den ganske lang. Og det en vise som ble i sin tid gjort sett kjent av et engelsk band som Shadows, den heter CIA.